Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Nils sin julekalender. Nå står Jon Nilsen her og drikker kakao og koser oss, fri dag, 23. desember. Nei, vi drikker ikke kakao, vi drikker gløgg. Ok, det er gløgg, ja. Ja. ja, 23. desember, det er vesle juleøftan i dag. Nå er det jo... Klokka 6 på kvelden, de kan se dette her. Jeg håper de kan ha hatt en fantastisk dag hittentils. Og til de som har tradisjon med å pynte på vesle juleaften, så håper de ikke har fått det kjempefint i dag, og at de ikke har fått pynta og ordna, og at alt flott. I dag så sa jo, enn i går, så sa jeg jo at jeg og Nils skal kjøre ut de siste pakkene i dag, så vi skal ordne det. Så skal vi pynte litt ekstra. Vi skal ha en liten slik koselig episode i dag. Vi skal rett og slett bare kose oss. Er du kjennig? Bare vent litt. Hva skal han da? Ikke gå på dassen min, ikke gå på dassen min. Du er ikke pisset dassen min! Nils! Jo! Flate. LOL! Det er falske hendene med da. Det! Skal jeg rygge bilen på døra, ja, så du kan hype i gavene? Ja, jeg skal gjøre det. Jeg skal hjelpe deg med, altså. Så du slipper å drive og stable alle disse pakkene alene. Jeg ser ikke så mange å stable. Skal vi se, da. Skal vi se. Du, hva har du gjort med gassen min? Han hang jo på, Nils. Ja. Det er en fjert. Vet du hva jeg har gjort, eller? Nei. Jeg har bare... Som jeg kaller det, trollkjørt den litt. Du har det, du, ja. Ja, ja. Han må jo få litt... Men du kjører så fint, du vet, at det... At han er jo... Han var jo så død. Skal jo kjøre bil fint når det er lånebil. Nei. Du, feit i døra, spørre meg. Nei, ikke kall meg feit på opptak. Humor skal til. Sånn. Du får være slik som legger ut pakker, du. Skal jeg kjøre? Ja. Hvor i alle land og rike var det vi ikke hadde levert den sist nå? Men vi får kjøre, så får vi se. Skal vi ta en titt? Jeg lurer på om vi skal... Du kjører så fort en gang, jeg. Hm? Du trenger ikke å kjøre så fort en gang. Jeg? Mm. Nei, men vi skal ha titt og pynte også, da. Hvem som har lagt snø her? Els? Nei! Hva? Ja. Og du skal... Vi skulle jo ned her, tror jeg. Vi skulle jo levere noe bort på gjestehuset. Ja, men altså, unnskyld meg. På en ting. Ja. Du skal fortsatt, denne er ikke høy nok til å kjøre et offroad med. Jo da. Nei. Jo. Nei. Skal vi prøve å kjøre på isen? Nei, det gjør vi ikke. Nei, jeg tror ikke vi gjør det. Da går det gærlig.no. Vi skal inn her. Og så skal vi inn her. Ja, så skal vi jo levere en pakke på butikken nå, så det må vi ikke glemme. Ja, det skal vi nå. Mange pakker også, så var det vel en pakke, et par pakker bort på kirka? Ja, det var det. Da er det en pakke her, da. Det var en pakke, ja. Sånn, ja. Kom her. Tror du den isen har nok til å holde hus? Skal vi prøve, tror du? Få opp inn. Hjelp! Åh. Men gjør ikke det varme. Nei, jeg tror vi kjører vanlig. Jeg tror vi kjører bort på butikken, jeg. Så er det et lekkert minikyrke. Ja. Tuta på meg. Ja, det er bra da. Sånn, og så skal vi levere en gave her. Den kan du egentlig legge på disken, ass, tenker jeg. På skranka. Ja.
Men har du bestilt en ny fres? Ja, det har jeg. Jeg ser den stående. Du, au, du! Nils, ass. Spinaten Nils. Da har du en spinat i dag. Skulle egentlig hente den snøfresen, men jeg får se om jeg henter den tur på... Du! Nils! Ja? På juleøftan. Hvor det? Ikke driv med tull her. Jo. Nei. Jo. Skal vi se om vi får kjøre her da. Her også, etter snøflokkant, etter brøytesjåfør 1 og 2. Yes. Vi er dårlig brøytesjåfør da, egentlig. Men jeg er nok på ordentlig kløner. Ja, det er nå. Tiri-tiri-tiri-tiri-tiri. Åh, ja du! Såg du den pakka? Jeg så det, så. Skal vi legge dette her på troppa da, til kyrkja? Ja. Full gass. Det er ingen halv gass her. Nei. Hva? Hva skjedde der da? Jeg synes det er litt rart, det er jo ingen fotgjengere her. Nei, jeg synes det var veldig sånn. Dårlig. Vær så god, kan du ta til deg to siste pakkutten? Ja. Yes, får du en tå bakpå der? Gjør det. Kom igjen nå da. Jeg har bare klappet meg. Og, en. Og... Nei, det har ikke løftet opp. Jo. Nei. Du har løftet meg så mye, så haha. Lol, lol, lol. Nå skal vi hjem og pynte hjemme. Men man hadde jo egentlig skulle prøvd å ha fått inn en julebuss, da. Skulle vel egentlig det, men... Må jo ha julebusk inne. Nei, må ikke. Men får ta oss en titt når vi kommer bort om det er muligheter her ute og går her. Skal vi kjøre fort. Åh, ja, nei, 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 nei! Åh! Åh! Slå du hodet ditt? Ja! Du har slikt naturlig hjelm, så det går bra. Skal vi se her da. Det er mange julebusker rundt her da, så det er ingen problem. Fy flatt og fint ja. Den ned på verste nå. Ja, vet du hvor det er nydelig? Sånn. Oi, sånn! Det var en liten sladd. Yes. Sånn. Her var det fint. Sånn. Jeg holdt på å krasje bilen din, jeg. Jeg og Nilsen skal ta litt mål, møte noen julebusker, og så bare se oss med snart. Hvor er du, Nils? Der var det, ja. Jeg er her. Så her, jeg og Nils har pyntet juletre ute i dag. Vil du øfne døra? Ja. Skal jeg få børre det inn, jeg. Vi fant ut at det egentlig er så... Wah! Haha! Vi fant ut at det egentlig er så liten plass inne hos meg. Nei, men i. Som vi tok oss og pyntet det ute. Nå får jeg ikke taket av juletreet mitt. Du må vri litt på det, Nils. Vri litt på det. Du! Nei! Din! Hvorfor får jeg ikke taket da? Vent ikke! Nei, men! Nei, men! Skal vi se. Dette her ble jo et kjempeproblem! Hva som skjer? Jeg kommer ikke ut! Flaaaat! Dette her må vi ta en liten titt på oss, folkens. Sånn, folkens. Vi fikk inn etter litt overtalingsevner, da. Jeg vet ikke om vi skal klare det, da. Hvor overtalingsevnene våre var, men... Jo, det kan vi gjøre, da. Det vi brukte til å overtale juletreet på å komme inn. Det var et stykk klas. Ja. Så, ja, da vet jeg ikke om det. Klasen fikk en juletreet vårt. Var det bedre der, da? Der ble det fint. Så da har vi fått pynta med juletreet inne. Jeg må si da at det begynner å bli vær så koselig her. Så jeg vet ikke, skal vi ta oss og rydde litt ute før det blir jul, eller? Flytta noen traktorer litt. Nei, men står ikke traktoren egentlig ganske fint der? Du kan sette deg i verste. Ja. Men jeg lurer på, jeg skulle da bare hente den nye fresen egentlig, men jeg vet ikke, skal vi ta den nå, eller?
som jeg får kjørt oss en liten tur. Ja, har du så jeg får sitte på i deg hos deg, ja? Nei, men jeg tenkte du kan få lufta traktoren din, jeg. Ja, ja. Må se, jeg skal bare ta tatt av luddet mitt. For det blir vanskelig å ta med seg snøfrest stål. Ja. Sånn. Det skal bare stå der. Og stikke i vegen, jeg. Ja da, men jeg tenkte det, at da hvis vi ser noen snø vi skulle tatt, så bare huke med det skjæret. Oi, det var snømannen min der. Det merket jeg. Jeg merket veldig godt at du kjørte på den. Haha. Jeg har bare mokka skjæret ned på bakken. Du flyter ut flytesmålet. Ja, ja, ja. Og som de kan se, så snøga det meg, vet du ikke. Så kanskje vi er heldige at det får lagt seg litt snø innen i morgen. Det hadde jo vært fantastisk moro. Ja. Du bremser, ja! Ja, jeg tar ikke sjanser. Det var nesten så du fikk en klas i bakstusen på massen din! Der! Der krasjede han, vet du. Mø 2 på brøytetur, det er... Ja, det er ikke vi har møttes i virkeligheten, for å si det sånn. Nei, ikke helt. Så ikke helt, det hadde gått gærlig. Det hadde gått veldig gærlig, da. Så man får via ut litt her, da. Nå er det voldsomt at skjæret mitt gikk å hoppe i dag, da. Ja, sånn er det. Hva? Så du det der? Nei, jeg ser ikke speilene, jeg vet du. Oi. Nå kan du holde full fiser, vet du. Det er det jeg gjør nå. Det har jeg nå, så nå må du ikke bare bråstoppe. Hjelp! Fotingefelt! Kant! Skjerm i topper! Nils! Ja! Wow! Det var ikke fornuftig å brøyte i 54 km i timen, ass. Se på skjermen mitt, det gikk å hoppe! Dette var bare unødvendig med skjermen mitt, ass. Kjør opp der, du, ja. Bare frekk i dag. Skal vi se her da. Hvordan blir det egentlig med Klas grønn freser på Klasen da, tror du? Jeg tror faktisk det blir ganske tøft, ja. Det gjør jeg meg. Sånn. Ta ut ruta så vi ikke knuser den. Sånn. Der. Dette må vi nesten ut og ta en titt på oss. Det ble jo faktisk kult det da. Ja, det ble det. Da har vi fått den til fresen, så da kan vi reise opp og se på litt Disney-julefilmer da. Hei, hva som er? Skal vi kjøre her, Nils? Skal vi brøyte bortover vegen her. Oi, vi må kjøre litt annet her da. Oi, her er det bare noe rart. Vi lager vei, vi. Det gjør vi. Så blir det ikke rett frem, da. Jo, jeg tror du mener det var det. Og så til... Nei, ta venstre, du. Det er sikkert feil, men... Du kjørte fort, du, Møya. Nei da, nå ser jeg jo til meg selv da. Yes. Men kjørte vi ikke feil? Nei, det gjorde vi ikke. Nå skal vi til venstre oppå her. Tror du det blir rett tykt? Åh. Sånn er du brøyte, mann. Nei, du skjønner noe at de som svinger, de er skarpe da. Det er det. Sånn ja, så kan vi kjøre opp her, og så er det til venstre. Får du tak av denne kuren her med, da? Det får du gjort. Hehehehe! Ja! Sniken! Selv sagt, så snik jeg i kua. Det er ikke råd. Nå lurer jeg på fresen min, Varte. Jeg ble stjert, da. Hashi Piling, han gikk sikkert med i eksplosjon. Nei, jeg hadde den jo her borte, vet du. Ja, da må den være i så fall Stirling. Ja, det tror jeg. Sånn. Åh, da er traktoren parkert. Så da kan egentlig jula bare komme for min del.
Der kom bråkemakeren. Bråkemaker? Hæ? Den traktoren der. Sånn. Nå bråker ikke. Å jo da. Skal vi sjekke at alt er sløkt og sløkk her med da? For vi reiser jo bort i morgen. Alt er i orden her. Det gjør man. Alle porter er låst. Du driver med der? Nei, jeg tenkte jeg skulle... Ja, du dø? Må slutte å lokke på noen døde hele tiden. Slutt å ha Kevin-fakter. Jeg sa slutt å ha Kevin-fakter. Kom ut. Nå skal jeg låse her. Sånn. Du skal kjøre banan da, så du kan jo kjøre for eksempel golfen i garasjen. Ja. Så den ikke står ute når det blir når vi reiser bort. Sånn, jeg øpner porten opp det da. Gjør det. Hei, hvor er hengeren? Å ja. Sånn ja. Åh, den der var slem den. Nei. Jo. Nei. Jo. Kom inn. Takk. Ah, ja, men da, folkens, da er vesle juleeftan gjort. Med litt tull og ball. Så nå skal i hvert fall jeg kose meg med Disney-filmer, og jeg tror Nils her nå skal være med på det. Oh yeah. Så i morgen starter med dagen med å ja, titte litt, farte litt, og så... Avslutter med at jeg og Nils reiser reiser via til familien og koser oss med deg. Så skal Nils få si ha det bra. Ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang. Si takk for i dag, og så se oss med deg. Ha det bra.